Hallo folkens, da er vi back again med nok en skråblikk på nyhetene. Vi kan starte med, i dag er den store utfartsdagen, oppfordrer folk til å planlegge. Fikk beskjed fra besøk av en kompis, han sa at det var det utlendingen kalt for. Hva du sa, Trond? The big outfart fart day? The big outfart day! Så i dag er det fredag 22. desember, den store utfartsdagen for jul. Så de anbefaler, statsvegvesen anbefaler å planlegge og være litt i forkant. Så det er meldt, det er ikke meldt noe dårlig vær eller vanskelig kjøreforhold, så det slipper man i hvert fall å bekymre seg for. Så de oppfordrer folk til å være litt fleksible i dag. Så on the great outfarts day. Og så er vi tilbake til det med den julestjerna, jakten på julestjerne, luke 22. Dere bare går inn på lofotino.no og så finner dere ut av hvor er det her hen. Jeg vet hvor det er. Så det er jo i hvert fall rett i nærheten av, jeg kan si det rett i nærheten av her jeg bor. Og i luka i går, det var jo på, fra Sennesvik, grendehus faktisk. Det er vel gamle skoler det. Så det er bare å løpe inn. Logg på. Ikke akkurat direkte løp inn kanskje, men ja. Logg da på og gjett hvor julestjerna igjen, så får dere en premie, de som blir trekt ut. Og så scrollet jeg nærmere, så var det en annen sak som liksom var, just det, uvær ble jevnet med jorda i stormen. Og det måtte jeg jo rett inn og kikke på den her. Og så var det en liten gapahuk. Yay. Og så må vi jo gå inn på det her med politiet, og whoop, whoop, that's the sound of the police. Jeg satt her og leste en nyhetsartikkel, og Trond han satt og flirer i bakgrunnen her. Kjørte en tur i butikken, nå går turen til fengselet. Han hadde tatt seg en liten dram før han dro ut, og så fant han ut at, ja, men herlighet, jeg har jo lyst på sjokolade. Jeg vet ikke hvordan det er med det, Trond, men jeg har ikke lyst på sjokolade når jeg drikker sprit i hvert fall, så jeg tror jeg holder meg langt unna det. Det pleier å gå veldig fint, ja. Men denne mannen, han bestemte seg i hvert fall å hive seg i bilen, kjøre av gårde. Og når politiet da fikk nyss at han var ute her, og så følte politiet etter, og mannen dro hjem og fikk da smettet seg ut av førersetet og hastet inn i huset og låst døra. Etter hvert så fant politiet mannen i underetasjen ut i cirka etter et minutt. De fant ut av varmebremser og panser. Så han hadde ikke nok tid til å innta i hvert fall den alkoholmengden på 1,95 i promille. I løpet av den korte tiden han for inn. Da skulle han drukke ganske godt. Herlighet. Så han ble tatt med til sykehuset og tatt blodprøver og alt. Og de fant ut at ja, han var jo faktisk ruspåvirket kjøring. Så det ble en dyr sjokolade. Det ble 30 dager i fengsel og 10 000 kroner i bot. Så ja, det må jo være sånn der, hva det heter der, luksussjokolade, lint. Det må jo være noe luksusgreier, og hvis du hadde bare vært noe, så må det jo i hvert fall være det han har vært ute og kjøpt. Da har vi enda nyhet her om flyplassen. Ja, der har vi han, Trond. Det er mitt besøk for jula. Får du si hei, Trond? Hei, hei. Hei, hei. Så en kompis av meg som bor sør her for oss, og besluttet at vi får heller henge sammen i jula. To håpløs single karaner. Nei, det er en eiendom her som har vært solgt. Hver lufthavn har blitt solgt, Trond. Til 1,5 millioner. Skal du ha en flyplass? Det var en østlending med forkjærlighet for området. Jeg tenkte kanskje det var du. Så det har vært litt underkant av 100 personer som har vært interessert i det her. Og endelig så fikk de da solgt Nordlandsveien 100 på Værøy. Og det er da partners eiendomsmegling Bode som har solgt der. Stine Marie Iversen Ødegård. Iversen er jo faktisk navnet ditt, jeg tror. Så, men jeg tviler på at det her er kjæringen din. Det må jo bare mer datter av det her hvis det skulle vært noe. Men hadde du hatt en sånn datter så hadde du vært stolt. Så i hvert fall flyplassen er selgt, så det er bra. Og så har det vært litt mistenkelig gjenstand på Bode Lufthavn. Det var nå heldigvis dagen etter at du hadde fordelt, Trond, så det er ikke din feil. Nei. Nei. Torsdags formiddagen så fikk A1 tips av Avisa Nordland om sikkerhetskontrollen i Bodø. Da ble hele flyplassen ble evakuert, og visste at det var en koffert som var henslengt. Så før de da fikk hivet ut, eller før de fikk etablert hva situasjonen var, så var det en som sa her at vi har ikke fått noen informasjon og blir jaget ut i vinterkullen uten informasjon er litt dumt.
og bør innarbeides i rutinene, sa en ventende passasjer fra veien. Hva vet han om det, da? Men i hvert fall, ja, han snakket da med 110 Nordland, og det var bekreftet at det var en koffert. De fikk da undersøkt innholdet, og det var ikke noe farlig, og lufthavna åpnes igjen til vanlig drift. Så det er noe bra, da får du i hvert fall reist hjem igjen, Trond. Det er ikke dårlig. Evakueringen innstilte mange avganger, faktisk. Tromsø, Trondheim, Bergen, Oslo. Så det. Nei, men det er i hvert fall flyplassen åpen igjen. Da har vi her fra Flightradar her, da har vi jo et fly som har gått litt rundt i rundball. Lettet fra Bodø og kjørt litt runda rundt her utenfor Leknes, Ballstad. Og videre bortover her, og en liten runde der, og så rett ned til Bodø igjen. De ble nok sikkert fornøyde på tirsdags ettermiddag, som aldri kom frem til Leknes. Kombinert med mye sivvind og noe glatt rullebane. Noe glatt, det må jo være ekstremt glatt. Det kan ikke bare være noe glatt. Det går jo umulig. Men jeg snakker om, hva du sa, Trond, det var salting. Det er kanskje en dårlig kombo å fly, jeg vet ikke helt. Som vanlig så er det jo, gikk du glipp av disse? Her har du jo de fem mest leste sakene da i Lofotiden. Og den øverste saken, det handler om mannskit. Kloaken flyter ut av kommen. Utsig, som de kaller det. Kjent med jevnlig utsig av kloak avløpsvatten. Så her flyter mannskiten i bakken. Så jeg tenker på det, de som er på Bredablikk, nabolaget Bredablikk, de er ikke så veldig fornøyd med det. Så her sånn, full av mannskit utover hele. Det er snadder. Det er også et fint ord, utsig. Ja, ja. Det er jo, håper jeg, det er nesten så det jevnføres med et annet ord, utflod. Men det, så når du hører ordet utsig og utflod, så vet du helt hva det, da vet du hva det betyr. Ingen forklaring behøves. Så har vi da den rasområdet på Værøy. Helikopteret spyler rasområdet. Jeg trodde først at det var et redningshelikopter, men så ser jeg da at det er vatten under oss. De tar og spyler ned fjellkatterne fra fjellet. Ja, fjellkatterne var tørst, ja. Så da fikk de noen 100 liter vatten i feisen. Nei, helikopteret da spyler fjellsiden for å få renskapet den siste steinene og sånne ting. Det var cirka 40 personer som har vært stengt på sørsiden. Og i tillegg så er søppelfyllingen nord for Skare, så det har ikke vært mange som har kommet seg og fått tømt noe søppel denne siste dagen. Men på onsdag og søndag så ble veien åpnet igjen. Så det er en positiv sak rett før jul. Så har vi en sak om Lina har blitt sertifisert tørrfiskvraker. Det er ikke mange tørrfiskvrakere i Norges land, og han Trond, han er ekstra god på det her med tørrfisk. Er du ikke det, Trond? Du liker det der, ja. Og det å stikke nesa godt og dypt inn i en tørrfisk, det ser du frem imot. Ja, jeg er rett for at hadde han Trond vært tørrfiskvraker, så tror jeg alt har blitt vraket, for å være helt ærlig. Hadde løst seg utrolig lett. Alle de der, ja, de går i den bakken der. Ja, men er det ikke noe der da? Nei, det er jo bare søppel alt sammen. Ja, veldig lettvint. Ja, folkens, disse og mange andre saker kan du gå inn på lofotidene.no og kikke på. Vi tar en litt kortere video i dag, i og med at vi har besøk her. Han sitter her og venter på både kaffe og tørt og vart. Så vi får nå heller si ha det bra, så får dere ønske dere en trivelig jul. Gjør ikke det, Trond, må du vinke i bakgrunnen der. Hei, hei! Så ja, nei, men da får dere ha en fantastisk jul, og så snakkes vi rett over, kanskje i romhjula blir det en liten video også. Yes, hei da!